ny morgen på Island. Jeg har våknet, og det litt tåkete vær. Men vi har fått oss et bad her I varmtvannsbassenget. Nå har vi bare kommet oss opp herfra. Og så spiser vi frokost. Og så kjører vi av gårde til neste plass. Og vi håper på at været letter litt underveis, fordi du ser det litt tåkete nå. Men det skal bli en bra dag I dag også. Velkommen til dagens aller siste stopp. Det begynner å bli sent på kvelden her nå. Vi har kommet til Black Sand Beach. Der ser dere. Her vi med Black Sand Beach. Det ganske kult her. Se på de fjellformasjonene her. Nå skal jeg zoome inn og vise dere. Var det ikke litt kul, Simon? Ja. Da vi på vei ut. Mot vannet på Black Sand Beach. Skal se hvordan det ser ut helt I enden her. Det ganske heftig da. Det masse sånne fugl oppe I fjellsiden her. Og jeg kan bekrefte at sanden svart. Her har vi havet som kommer rett inn. Her har vi, det vel Nord-Atlanten nå. Her vi på Black Sand Beach her. Ingen andre turister, for det ganske sent på kvelden nå. Vi har nesten hele stranda på oss selv. Ganske heftig. Der. Her kommer vannet inn. Må passe litt på fordi bølgene kan komme. Skal være litt forsiktig. Oi, shit, nå kan det være det kommer. Ja, det gikk akkurat. Jeg vet ikke om vi skal gå helt inn der, altså. Det kan være høyvannet kommer nå, så det skal være litt forsiktig, for du ser det kommer vann her. Men det himla kult her da. Da Black Sand Beach kan absolutt anbefales, særlig litt på kvelden eller tidlig på morgenen. Når ikke det noen andre her, for jeg tror midt på dagen, så tror jeg det kan være litt folk her. Det himla kult faktisk å se oppi de der, se på de fuglene som sitter oppi fjellveggen her. Er det noe? Det ganske kult. Men man blir sandete på skoene. Det helt sikkert visst.
går vi opp mot en isbre her. Vi har kjørt langt, langt inn. Et par timer inn her, og så er det en isbre som faktisk vokser. Som jeg besøker nå. Det er en guide som følger oss inn her, hvor det faller steiner ned. Og det svære isbakken ned. Vi har kjørt 3 timer inn her, kommet langt, langt inn i landet. Skikkelig fine opplevelser, og vi stopper ved en elv her. Det er skikkelig imponerende hvor vi kan kjøre igjen med den bilen, altså. Det er litt av en bil. En tøffing den her, en sværing. Ja. Jeg har svære bein, men nå kan dere se, jeg er størrelse 49, så nå kan dere se forskjellen med skoene mine og det hjulet her. Da har vi beinet mitt. Og så har vi hjulet. Det er svært hjul, altså. Den blå lagunen. Det er en sånn privat del til et hotell som heter Silica. Så her er det deilig. Nå er klokka snart 9 på kvelden. Jeg vet ikke hva dere hører, men jeg skal være litt stille her. Det er andre som bader. Det er vel rundt 40 grader da. I vannet her.
ganske sånn spesiell bånd. Jeg vet ikke om jeg får det opp. Litt sånn hvitt, nesten sånn hvit krem på hele bånden. Se dere her. Ganske stort. Jeg vet faktisk ikke hvor langt inn her det går. Det sykt deilig da. Ganske sykt at det her er naturlig oppvarmet, altså. Det må jeg si. Det svært område.